Du vittne til en serie I Storsalens daglige andakter om kristendommens viktigste person. Vi møter han I Apostlenes gjerninger, han heter Josef Barnabas, og min påstand I hvert fall at han var en viktig person, kanskje den viktigste personen I kirkens historie, I oldkirken. For hvem var det som hadde størst anseelse? Hvem hadde mest tillit? Hvem var det folk lyttet til I oldkirken? Dette kommer vi tilbake til utover episodene I denne serien. Han heter Josef. Vi kjenner ham som Barnabas. Kallenavnet hans Barnabas, og han var en levitt fra Kypros, står det I Apostlenes gjerninger 4:36. Han var fra Kypros, det en øy I Middelhavet, men samtidig var han levitt, altså han var en jøde. Og det går utmerket godt an å være en jøde og ikke komme fra Judea, Palestina, Israel. Omtrent to tredjedel av jødene på denne tiden befant seg og bodde og levde livene sine utenfor hjemlandet. I diasporan, som det heter, og sånn har det alltid vært, at jødene spredd rundt over hele verden. Så Josef Barnabas fra Kypros, han av en eller annen grunn, så befant han seg I Jerusalem-traktene omkring hendelsene som vi kjenner I apostlenes gjerninger. Vi fortsatt I vers 4, kapittel 4, vers 36 og 37, kallenavnet han får. Når noen får et kallenavn I Bibelen, da spisser vi ørene, for det et eller annet viktig som Bibelens forfattere har lyst til å si. Og det kallenavnet han har, som kan bety, som vi var inne på I første episode, kan bety både trøstens sønn, oppmuntringens sønn, formaningens sønn, og så videre. Parakaleo. Parakaleo. Det det samme ordet som Jesus bruker når han skal snakke om den hellige ånd. Da skal han si, da han sier I Johannes evangeliet at altså, han selv skal dra, men jeg forlater dere ikke for den hellige ånd skal være hos dere. Jeg sender dere talsmannen, sier Jesus. Talsmannen skal komme og være hos dere. På gresk, parakleten, ligner litt på Barnabas sitt kallenavn, altså parakaleo, trøstens sønn. Talsmannens sønn, altså han har noen egenskaper som forbindes rett og slett med Gud selv, altså ånden selv. Må de kunne si det om oss alle, at vi har noen egenskaper som kan forbindes med Gud selv. Trøst, oppmuntring, formaning, og det å formane kan være samme side av å trøste, av å løfte fram. Må folk si det om oss alle. La oss be. Vår far I himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som I himmelen. Gi oss I dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgi våre skyldnere. Og la oss ikke komme I fristelse, men frels oss fra det onde. For riket ditt, og makten og æren I evighet. Amen. Må Herren velsigne deg og bevare deg, Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.